gangen, ikke noe rett. Men sukkerløs vanilje. Men det må være bare vanilje. To kulers vanilje, 15 kroner. Jeg kan ikke spise den her, jeg er allergisk. Ja, hvorfor ba du om is hvis du er så allergisk mot den da? Det er nøtter jeg er allergisk mot, og det sitter nøtter her. Jeg ba om bare vanilje. Du, lillemor, det er ikke noe helseheim dette her, vet du. 15 kroner, takk. Du er kanskje allergisk mot penger også, du. Det synes jeg er dårlig. Jeg er ikke tåler det, altså. Jeg tenker at jeg tar de pengene der. Jøsse navn, hva gjør han svartingen midt i lollipoppen? Hva jeg gjør midt i lollipoppen, det skal jeg fortelle deg. Jeg får kullallergi hvis ingen hjelper meg ut. Hei, tusen hjertelig takk, jenta mi. Du ser jo de 15 kronene her. De kan du få hvis du forteller meg hva du er allergisk mot. Jeg er allergisk mot sånn der pollen. Sånn der pollen? Men jeg skjønner ikke hva det har med den nøttetøysa her å gjøre. Det er ikke noe pollen her omkring, og det er ikke noe nøtter heller. Nøtter! Pollen! God dag, sier den lille buska her. Kan vi være så snill og få is helt uten nøtter nå? Nei! Hva stans da får du ut av? Kan vi få lille nøtter? Dette kaller jeg regulær utpressing. Akkurat! Iskald type hun er der, kan jo få kulleallergi bare av å titte på hun der, mor der, ikke sant? Sånn ja, takk skal du ha, mor, tusen takk! Det var altså en til deg og en til meg, eller var det, hva var det for noe? Smaker helt likt dette her, jeg er jo. Too nut or not too nut, that is the question. Du, hvis du smaker og du går i koma, da er jeg alt for sent, altså. Lag en is til hun jenta deg, men helt uten nøtter! Jeg betaler! Tenk deg å være allergisk mot noe så godt, noe sånn nøtteis, da.